Da sier vi 3 minutter til starten går dagens prøveløp. Da sier vi 1 minutt til vi starter dagens prøveløp. 1 minutt, og da må alle andre forlate løpsbanen. Vi skal straks i gang med dagens prøveløp. Da har vi deltakerne klare på startstedet. Dagens prøveløp. Kjør til start. Klar. En. To. Kjør. Vi har passert 500 meter. Carl Blods på 31,9.
1000 meter går på 32,1. Da er løpsbanen åpnet for oppvarming.